Har du noen gang tenkt på at noen ord kan forandre hele måten du ser på livet på? I dag skal vi dykke ned i de dype refleksjonene til Dag Hammarskjöld, en av det 20. århundrets største tenkere, hvis ideer fortsatt er mer aktuelle og kraftfulle enn noen gang. I denne videoen vil du oppdage hvordan du kan anvende hans læresetninger for å overvinne utfordringer, finne mening og leve med mer balanse, selv midt i kaoset i den moderne veien. Gjør deg klar for en inspirerende reise som vil berøre ditt sinn og ditt hjerte. Hvis du er klar til å vekke en ny bevissthet og handle med mot, bli med helt til slutten. Men før det, abonner på denne kanalen for å få flere videoer med visdom, motivasjon og suksess, alltid. La oss gå i gang. Dag Hammarskjöld, generalsekretær i De Forente Nasjoner på 1950-tallet, var mer enn en diplomat. Han var en poet og en sannhetssøker, en mann som levde med en dyp forbindelse mellom indre stillhet og handling i den virkelige veien. Han mente at den ekte veien til hellighet, altså å leve med hensikt og ekthet, ikke var gjennom flukt eller isolasjon, men gjennom aktivt engasjement i livet. For ham gikk hellighetens vei gjennom handlingens verden. Dette utfordrer oss til å legge bort tanken om at spiritualitet betyr passivitet, og viser at forvandling skjer når vi setter våre overbevisninger ut i livet, selv i møte med hverdagens vanskeligheter. Mange av oss prøver å finne svar på våre dilemmaer i travelheten og ytre distraksjoner, men Hammarskjöld minner oss om at den lengste og viktigste reisen er den indre reisen. I en verden som verdsetter fart og overfladiskhet, krever ekte forvandling mot til å se innover, møte våre frykter, sår og skjulte potensialer. Det er i denne introspektive bevegelsen vi finner frøene til ekte endring. Når vi snakker om suksess, utfordrer han oss til å reflektere over hva som virkelig måler det vi har oppnådd. Det er ikke nok å måle suksess ut ifra ytre anerkjennelse eller tall, men snarere basert på hva vi faktisk har gjort sammenlignet med hva vi kunne ha gjort. Dette er en kraftfull oppfordring til å slutte å sammenligne oss med andre, og i stedet begynne å kreve av oss selv at vi blir den beste versjonen av oss selv. Ofte kommer følelsen av frustrasjon fra den indre vissheten om at vi ikke har utforsket vårt fulle potensial. Midt i de utfordringer og ansvar han møtte, dyrket Hammarskjöld en dyp følelse av takknemlighet, forståelsen av at takknemlighet er hjertets minne. Det er ikke bare en forbigående følelse, men en tilstand som knytter oss til livets essens, som holder oss forankret selv når alt virker som om det raser sammen. Å praktisere takknemlighet hjelper oss å gjenkjenne og verdsette selv de små tingene som ofte overses, som et øyeblikk av stillhet, varmen fra en kopp kaffe eller en enkel gest av omtanke. Dag Hammarskjöld mente at livet er en konstant utveksling hvor det vi mottar alltid er en refleksjon av det vi gir. Denne forståelsen fører oss til å ta ansvar for hva vi sender ut i verden. Hvis vi ønsker mer kjærlighet, respekt eller fred, må vi først kunne tilby disse kvalitetene selv før vi forventer å få dem fra andre. Dette synet driver oss til å bli aktive agenter for den endringen vi ønsker å se, ved å handle med raushet og ekthet i hver eneste interaksjon. Visdommen til Dag Hammarskjöld overskrider tid og er fortsatt ekstremt relevant i dag. Den inviterer oss til å leve med mening, møte våre indre prosesser med mot, handle med besluttsomhet i veien og dyrke takknemlighet som drivstoff for sjelen. Dette er en melding som berører vårt innerste, og minner oss på at ekte forandring begynner når vi forener dyp refleksjon med bevisst handling. Hvis disse ordene resonerer med deg, ikke la denne oppfordringen gå ubemerket hen. Reisen Hammarskjöld foreslår er for nå, for din hverdag, og kan være det du trenger for å leve mer helhjertet og bevisst. Fortsett denne reisen sammen med meg i de kommende videoene,
hvor vi vil utforske flere refleksjoner som kan lyse opp din vei enda mer. Gjennom hele sitt liv viste Dag Hammarskjöld at ekte styrke kommer fra indre ro, ikke fra ytre støy. Han lærer oss at sinnsro ikke er fravær av problemer, men evnen til å stå støtt midt i dem, med et urokkelig sinn. I tider med usikkerhet, når livets stormer virker overveldende, blir denne sinnsroen et tilfluktsted og en kilde til kraft. Og det er nettopp denne stille styrken vi må dyrke for å møte dagens utfordringer, enten de er personlige, profesjonelle eller sosiale. I en verden som blir mer og mer hektisk og overfladisk, blir vi bombardert med distraksjoner som fjerner oss fra det som virkelig betyr noe. Hammarskjöld minner oss om at den virkelige reisen ikke går utover oss selv, men innover i oss selv. Han inviterer oss til å roe ned, observere pusten vår, se på tankene våre med vennlighet, og dermed oppdage dybden bak det tilsynelatende kaoset. Dette øyeblikket for indre stillhet er en revolusjonerende praksis i dagens tid, som kan gjenopprette vår balanse og klarhet. En annen kraftfull lærdom fra Hammarskjöld er at frykt ofte er en invitasjon til vekst. I stedet for å flykte eller gjemme seg fra situasjoner som skremmer oss, må vi møte dem med mot. Dette motet er ikke fravær av frykt, men den bevisste beslutningen om å handle til tross for den. Hvert skritt tatt med mot bygger en vei av selvtillit og frihet. Det er slik store forandringer, både innvendig og utvendig, begynner å skje. I dagens kontekst, hvor usikkerheten er konstant og endringene skjer raskt, er Hammarskjölds syn på viktigheten av personlig ansvar mer nødvendig enn noen gang. Han understreker at vi er medskapere av den virkeligheten vi lever i, og at våre valg, selv de små, har en dyp innvirkning. Når vi tar dette ansvaret på oss, slutter vi å være ofre for omstendighetene og blir i stedet hovedpersoner i vår egen historie, med makt til å forandre det som omgir oss. Til slutt er Hammarskjölds budskap en invitasjon til at hver og en av oss finner mening og hensikt i hvert øyeblikk, selv de mest enkle. Han oppmuntrer oss til å leve fullt ut, med bevissthet og overgivelse, vel vitende om at hver handling er et uttrykk for vår dypeste essens. Denne forbindelsen mellom å være og å gjøre, mellom det indre og det ytre, er det som fører oss til et virkelig meningsfullt og oppfylt liv. Hvis dette budskapet traff deg, og du ønsker å leve med mer mening og ro, følg med i videoen. La oss sammen dykke ned i refleksjonene og lærdommene som kan forandre ditt syn på verden og, fremfor alt, din måte å leve på. Forandringen starter innenfra, og øyeblikket er nå, midt i livets kaos føler vi oss ofte frakoblet vårt sanne jeg. Dag Hammarskjöld minner oss på at denne frakoblingen er et tegn på at vi må vende oss innover, tilbake til vårt indre sentrum. Han lærte at livet bare finner sin fylde når vi evner å lytte til den stille stemmen som bor i vårt hjerte. Denne stemmen som, til tross for ofte å bli overdøvet av ytre støy, vet nøyaktig hvilken vei vi skal gå. Søken etter indre stillhet er ikke en luksus, men en presserende nødvendighet i dag. Når vi tillater oss denne peisen, begynner vi å innse at den sanne kraften ikke ligger i å kontrollere verden rundt oss, men i å mestre oss selv. Å kontrollere våre tanker, følelser og reaksjoner er det som virkelig avgjør retningen for vår livsreise. Når vi anvender dette læresetningen, kan vi innse at vi ikke er ofre for omstendigheter, men snarere kunstnere som former vårt eget liv. Hver utfordring blir en mulighet til å øve på tålmodighet, motstandskraft og visdom. Hammarskjöld inspirerer oss til å se vanskeligheter som stille lærere som inviterer oss til å vokse og forvandle oss. I tillegg oppfordrer han oss til å handle med integritet og hensikt. I tider hvor beslutninger ofte tas impulsivt eller under ytre press,
Leder denne bevisste holdningen oss til valg som stemmer overens med våre dypeste verdier. Denne samsvaret mellom tanke, følelse og handling skaper en magnetisk kraft som tiltrekker ekte muligheter og forbindelser. Derfor blir daglig refleksjon et kraftfullt verktøy. Å stoppe opp for å vurdere våre motivasjoner, intensjoner og følelser hjelper oss å justere kursen når vi beveger oss bort fra det som virkelig betyr noe. Det er en konstant invitasjon til selvmedfølelse og fornyelse. Er du klar til å gå denne veien? I neste video skal vi utforske hvordan konkrete handlinger, selv små, kan forvandle livet ditt og veien rundt deg. For ekte forandring er ikke en fjern hendelse. Det er en serie daglige valg gjort med bevissthet og mot. Når vi tenker på forandring, forestiller vi oss ofte store revolusjoner eller dramatiske øyeblikk som forvandler hele vår eksistens. Likevel minner Dag Hammarskjöld oss om at den virkelige kraften ligger i de små daglige handlingene, i de enkle valgene vi gjør med intensjon og nærvær. Han mente at ekte storhet oppstår gjennom evnen til å være tro mot seg selv i hvert øyeblikk, selv når det betyr å gå mot strømmen. I dag, i en verden som verdsetter fart og umiddelbarhet, er denne visdommen mer nødvendig enn noensinne. Å stoppe opp for å reflektere, velge bevisst og handle med integritet gjør oss ikke bare til bedre mennesker, men også til naturlige ledere i våre egne liv. Virkningen av disse små handlingene runger utover det vi kan forestille oss, og skaper bølger av forandring som påvirker vår familie, vårt samfunn og til og med veien. Hammarskjölds budskap er klart: vi trenger ikke vente på perfekte forhold for å begynne. Øyeblikket for å handle er nå, med det vi har og der vi er. Denne holdningen forvandler frykt til mot, tvil til besluttsomhet og kaos til mulighet. Han utfordrer oss til å se innover og erkjenne at til tross for motgang, har vi en enorm kraft til å velge vår egen vei. Denne kraften kommer fra en dyp forbindelse med våre verdier og en fast forpliktelse til det som virkelig betyr noe. Når vi justerer livet vårt etter denne sannheten, blir vi ustoppelige. Ikke fordi vi kontrollerer alt rundt oss, men fordi vi mestrer oss selv. Dette er essensen av ekte suksess og indre fred, som Hammarskjöld verdsatte høyt. La oss nå dykke ned i sitatene som handler om lederskap, tjeneste og ansvar, sentrale temaer i Hammarskjölds filosofi som fortsatt er svært relevante. Vi skal oppdage hvordan vi kan lede med ydmykhet og hensikt, selv i urolige tider. Dag Hammarskjöld forsto at ekte lederskap går langt utover makt eller autoritet. For ham var ledelse en handling av tjeneste, en fullstendig overgivelse til det større gode, ofte i stillhet og uten anerkjennelse. Han så på ledelse som et ansvar som krever ydmykhet, mot og først og fremst en dyp bevissthet om hvilken innvirkning våre valg har på andre. I dag, i tider med så mye usikkerhet og kompleksitet, er dette synet et føyetårn for de som ønsker å gjøre en forskjell. Å lede med ydmykhet betyr å erkjenne våre begrensninger og være åpne for kontinuerlig læring. Det betyr å lytte nøye før man handler, og prioritere fellesskapet fremfor egoet. Det betyr, fremfor alt, å handle med integritet, selv når ingen ser på. Et ekte eksempel på denne filosofien kan ses i lokale ledere som dukker opp i krisetider, hvor handlingen av å tjene blir viktigere enn statusen ved en posisjon. Mennesker som gir tid, energi og hjerte for å støtte sine medmennesker, selv i møte med motgang, er de virkelige heltene i vår tid. De legemliggjør Hammarskjölds læresetning om at makt bare er legitim når den brukes for å løfte, ikke for å dominere. For å anvende denne visdommen i dag, kan vi begynne med små handlinger,
Å praktisere aktiv lytting i daglige samtaler, tilby hjelp uten å forvente noe tilbake, og å være åpne og ærlige i våre personlige og profesjonelle relasjoner. Disse enkle gestene bygger lederskap som inspirerer ekte tillit og respekt. Husk, ansvaret vi bærer er ikke en byrde, men et privilegium. Hvert valg vi tar, uansett hvor lite det virker, har potensial til å skape en varig positiv innvirkning. Dette er essensen av arven Hammarskjöld inviterer oss til å bygge, et liv i tjeneste og med hensikt som overgår tid. I neste del skal vi utforske hvordan jakten på indre fred og emosjonell balanse er essensielt for å opprettholde dette bevisste lederskapet. Tross alt kan ingen lede andre uten først å være i harmoni med seg selv. For Dag Hammarskjöld oppstår den sanne styrken hos en leder fra indre fred. Han mente at bare den som finner balanse i seg selv, kan handle med klarhet, rettferdighet og medfølelse i den ytre verden. Denne freden er ikke en passiv tilstand, men en daglig seier, et resultat av selvinnsikt og aksept av egne begrensninger. Tenk deg en leder midt i en storm, enten det er en personlig, politisk eller sosial krise. Hvis sinnet er dominert av frykt, sinne eller tvil, vil beslutningene bli forvirrede og reaktive. Men når roen råder, er hvert steg gjennomtenkt, bevisst og fylt med hensikt. Det var denne roen Hammarskjöld pleide å kultivere i sine meditasjoner og refleksjoner, selv i de vanskeligste periodene av sitt liv. I dagens hektiske verden, hvor tempoet er høyt og presset konstant, har det blitt en stor utfordring å bevare denne indre freden. Men det er nettopp denne utfordringen som viser den transformative kraften i denne filosofien. Ved å lære å stilne det mentale bråket, anerkjenne våre følelser uten dømmekraft og rette oppmerksomheten mot nåtiden, bygger vi et solid fundament for våre handlinger. Praktiske eksempler på dette kan ses hos ledere som praktiserer mindfulness, meditasjon eller enkle bevisste pauser i hverdagen. Ved å vie noen få minutter daglig til denne indre kontakten øker de sin motstandskraft, forbedrer kommunikasjon og tar beslutninger som er mer i tråd med deres verdier. Du kan også starte i dag. Sett av 5 minutter til å lukke øynene. Puste dypt og observere tankene dine uten å prøve å kontrollere dem. Legg merke til hvordan det, selv i dette korte øyeblikket, kan oppstå en fornyet klarhet. Denne enkle, men kraftfulle øvelsen er det første steget mot å bygge et rolig sinn og et åpent hjerte. Viktige verktøy for alle som ønsker å lede med visdom og menneskelighet. La oss nå se på hvordan ydmykhet og stillhet er kraftfulle allierte på veien mot lederskap og personlig vekst, ifølge Hammarskjölds lære. Dag Hammarskjöld lærte oss at en leders sanne styrke kommer fra indre fred, en ro oppnådd gjennom selvinnsikt og aksept av egne begrensninger. Han så denne freden ikke som en passiv tilstand, men som en daglig seier, spesielt nødvendig midt i livets stormer. Tenk deg en leder som står overfor dype kriser. Hvis sinnet styres av frykt eller sinne, vil beslutningene bli forvirrede og impulsiv. Men når roen råder, tas hvert valg med klarhet og hensikt. I dagens raske verden er det en konstant utfordring å bevare denne indre freden. Likevel er det nettopp denne vanskeligheten som avslører den transformerende kraften i Hammarskjölds filosofi. Ved å stilne det mentale bråket og observere følelsene uten dømming, og vende oppmerksomheten mot nåtiden, bygger vi grunnlaget for bevisste handlinger som stemmer overens med våre verdier. Ledere som inkluderer praksiser som meditasjon eller bevisste pauser i hverdagen, styrker sin motstandskraft og forbedrer kommunikasjonen. Du kan starte denne transformasjonen nå. Sett av 5 minutter til å lukke øynene, puste dypt og bare observere tankene dine uten å prøve å kontrollere dem.
I dette enkle øyeblikket kan ny klarhet oppstå. Dette er det første steget for å dyrke et rolig sinn og et åpent hjerte, essensielt for å lede med visdom og menneskelighet. I neste del skal vi utforske hvordan ydmykhet og stillhet fungerer som sterke allierte på lederens og den personlige utviklingens vei, i tråd med Hammarskjölds lærdommer. Dag Hammarskjöld lærte oss også at ydmykhet er grunnlaget for sann storhet. I en verden som ofte priser ego og selvpromotering, minner han oss på at det er i evnen til å erkjenne våre begrensninger og lytte til det indre stille rommet at vi finner den ekte styrken til å vokse. Stillheten, langt fra å være tom, er et fruktbart rom hvor visdom gror. Tenk deg et rom fullt av stemmer som kjemper om oppmerksomhet, hvor ingen egentlig lytter. Dette er støyen som fjerner oss fra essensen. Hammarskjöld oppfordrer oss til å øve oss i kunsten å lytte, ikke bare til andre, men også til oss selv. I stillheten oppdager vi innsikter som det daglige maset ofte skjuler. For å anvende dette i hverdagen, kan du begynne med å skape øyeblikk hvor du kobler fra overstimulering. Det kan være en stille spasertur, et øyeblikk uten sosiale medier eller en kort meditasjon. I disse periodene observerer du tankene og følelsene dine uten å dømme. Over tid vil du oppdage at stillheten styrker intuisjonen din og klargjør beslutningene dine. Denne praksisen leder oss til en tilstand hvor ydmykhet ikke er svakhet, men en kraftfull indre styrke som knytter oss til verden på en autentisk og medfølende måte. Nå skal vi se hvordan mot, forstått som å handle til tross for frykt, kompletterer denne indre reisen ifølge Hammarskjöld. Mot, ifølge Dag Hammarskjöld, er ikke fravær av frykt, men evnen til å handle til tross for den. I tider hvor usikkerhet virker å råde, og fremtiden føles tom på skuldrene våre, er denne forståelsen en ekte grunnvoll for livet. Det handler ikke om å vente på at frykten forsvinner, men om å gå fremover selv når den er til stede. Det er dette som skiller de som oppfyller drømmene sine fra de som blir stående fast. Tenk på øyeblikk i livet ditt hvor frykt nesten stoppet deg fra å gå videre, kanskje et nytt prosjekt, en karriereendring eller en vanskelig samtale. Hammarskjöld oppmuntrer oss til å erkjenne frykten, akseptere den, og likevel ta det neste steget med tro på noe større enn oss selv. I praksis kan dette bety å sette små daglige utfordringer som får deg ut av komfortsonen, som å snakke foran andre, uttrykke en sann mening, eller søke nye muligheter. Med hver modige handling, selv om den er liten, bygger du en indre styrke som blir mer og mer motstandsdyktig. Denne bevisste motstanden er også dypt knyttet til ansvar, å ta kontroll over eget liv, med visshet om at hver beslutning har betydning, og at det å unngå valg hverken gir fred eller fremgang. Det er en invitasjon til å leve med mer mening og mindre anger. I neste del skal vi utforske hvordan Hammarskjölds syn på tjeneste for andre og menneskeheten kan forvandle måten vi relaterer oss til hverandre på og finner mening i våre daglige handlinger. Dag Hammarskjöld så det sanne meningen med livet i tjeneste for andre og i dedikasjon til noe større enn en selv. For ham oppstår dyp mening når våre handlinger går utover egoet og knytter oss til menneskeheten som helhet. I en verden som ofte er sentrert rundt individualisme og personlig suksess, klinger denne visjonen som et kall til indre og kollektiv transformasjon. I dag kan vi anvende denne ideen i vår hverdag ved å forstå at hver gest, uansett hvor liten den virker, har potensial til å skape innvirkning. Enten det er å hjelpe en venn, bidra på jobben, eller engasjere seg i sosiale saker, styrker forpliktelsen til andre vår egen reise og knytter oss til et usynlig nettverk av støtte og formål. Forestill deg et samfunn hvor folk ikke lever for å konkurrere,
men for å bidra, hvor ekte verdi ligger i empati og samarbeid. Dette idealet, selv om det er utfordrende, er en invitasjon til å øve på medfølelse og generøsitet, som er grunnpilarene for et liv med mer mening. På et personlig nivå kan dette oversettes til små daglige handlinger og lytte oppmerksomt til noen som trenger det, tilby tid til frivillig arbeid, eller rett og slett være mer til stede og tilgjengelig. Hver tjenestehandling, uansett hvor liten, dyrker en positiv energi som kommer tilbake multiplisert til den som utfører den. Dette perspektivet fra Hammarskjöld minner oss på at vi ikke går alene på livets vei, og at den sanne styrken vokser når vi forenes for å bygge en bedre verden. Nå skal vi se på hvordan hans filosofi om stillhet og kontemplasjon kan være et kraftfullt verktøy for å finne balanse og klarhet midt i livets kaos. Dag Hammarskjöld forsto at stillhet og kontemplasjon er essensielle for visdom og indre balanse. Midt i den konstante stegen i den moderne verden, hvor vi blir bombardert med informasjon, press og distraksjoner, mente han at stillhet ikke er tomhet, men et fruktbart rom hvor sjelen vår kan åpenbare seg og gjenknytte med det som virkelig betyr noe. I dag er denne meldingen mer presserende enn noensinne. Det raske tempoet i livet fjerner oss ofte fra oss selv, og gjør det vanskelig å høre vår indre stemme og skjelne våre sanne ønsker. Å praktisere bevisst stillhet, selv om det bare er noen få minutter daglig, er en kraftfull måte å senke tempoet på, organisere tankene og gjenopprette indre fred. Tenk deg å ta et øyeblikk bare for å puste, observere følelsene dine uten å dømme, og la svarene komme naturlig. Denne enkle øvelsen, inspirert av Hammarskjöld, hjelper med å redusere angst, øke klarhet og styrke beslutningstaking som er i tråd med vår essens. I arbeids- og relasjonslivet kan det å dyrke denne indre stillheten forvandle konflikter til dialoger, stress til fokus og tvil til tillit. Det er i stillhetens rom vi finner motstandskraft til å møte utfordringer og mot til å følge drømmene våre. Slik inviterer Hammarskjölds visdom oss til å skape øyeblikk av pause i våre travle rutiner, slik at vi kan høre visdommen som bor i hver av oss, en visdom som ikke avhenger av ytre svar, men av en dyp forbindelse med vårt indre selv. I neste del skal vi utforske viktigheten av ydmykhet og erkjennelse av egne begrensninger som veier til ekte vekst. Dag Hammarskjöld lærer oss at ekte styrke kommer fra ydmykhet, en ærlig erkjennelse av at vi er ufullkomne, at vi ikke har alle svaret, og at læring er en kontinuerlig prosess. I en verden som verdsetter inntrykket av kontroll og umiddelbar suksess, er det et ekte tegn på mot og dyp visdom å innrømme våre begrensninger. Når vi aksepterer våre svakheter, åpner vi rom for autentisk vekst. Det er i dette rommet forandringen skjer, for bare det som virkelig kjenner seg selv kan bli bedre. Denne ydmykheten reduserer ikke noens verdi. Tvert imot, den knytter oss til vårt felles menneskelige fellesskap og gir plass til empati, medfølelse og mer ekte relasjoner. I det moderne livet, der presset for resultater er konstant, kan det å huske at feil er en del av reisen, og at hver feil er en læringsmulighet, radikalt endre vårt perspektiv. Å møte utfordringer med ydmykhet løfter vekten av perfeksjonisme og bringer letthet til videre vei. Og det er nettopp denne lettheten du kan begynne å dyrke i dag. Tillat deg selv å erkjenne dine begrensninger uten å dømme. Bruk dette som drivstoff for å vokse og fornye deg selv. Dette er nøkkelen til et fullt liv med mening og indre fred. Nå vil jeg utfordre deg. Ta et øyeblikk til å reflektere over noe du har unngått og innrømme for deg selv. Forlik deg med denne delen av historien din. Og fremfor alt, forplikt deg til å gjøre denne erkjennelsen til handling,
Et lite, men fast steg mot en mer bevisst og sterk versjon av deg selv. Hvis denne videoen rørte ved hjertet ditt, abonner på kanalen, aktiver varselklokken og del med noen som også trenger denne meldingen. La oss sammen bygge et fellesskap av mennesker som søker ikke bare suksess, men også visdom og balanse i livet. Reisen begynner med et steg, ta ditt nå. Reisen begynner med et steg, ta ditt nå. I en verden full av støy og krav, kan det virke vanskelig å finne fred og mening. Men det er nettopp gjennom å omfavne våre begrensninger og vår sårbarhet at vi åpner døren til ekte vekst. Dag Hammarskjöld minner oss om at lederskap ikke handler om makt, men om tjeneste, og gi av seg selv for fellesskapets beste. Han lærer oss at styrke kommer fra indre ro, og at modighet ikke er fravær av frykt, men evnen til å handle på tross av den. Når vi lærer å lytte til stillheten inni oss, finner vi veien til visdom og balanse, noe som gjør oss i stand til å møte livets utfordringer med klarhet og hjerte. I denne videoen har vi utforsket hvordan Hammarskjölds tanker fortsatt er like relevante i dag, fra å finne indre fred, til å leve med integritet, og til å lede med ydmykhet og mot. Nå er det opp til deg å ta disse lærdommene inn i ditt eget liv, og begynne reisen mot et mer meningsfylt og balansert liv. Hvis du følte at denne videoen ga deg noe verdifullt, ikke glem å abonnere på kanalen for flere inspirerende videoer. Trykk på liker-knappen, del med venner og familie, og skriv gjerne en kommentar om hvilke tanker som traff deg mest. Sammen kan vi skape en bevegelse av bevisste og modige mennesker som ønsker å gjøre en forskjell i verden, en dag av gangen. Takk for at du så på, og husk, reisen starter med deg.